Som bilsportsutøver vet jeg alt om hvor viktig godt veigrep er. De tøffeste kjøreforholdene i verden finner du i motorsporten. Der har Quaife levert differensialer i årsvis, nettopp for å gi best mulig grep på krevende og variert underlag. Ford tok i bruk denne teknologien i sine RS og ST-modeller. Og nå har Ford funnet et nytt bruksområde for deres ekspertise, og tilbyr differensialbremsen Quaife Grip Control på nesten alle sine varebiler. Det betyr enda bedre fremkommelighet på løse underlag som grus, gjørme og snø. Syns du kanskje firehjulstrekk blir litt for dyrt, så er du usikker på om du egentlig har bruk for det. Men du står overfor de vanlige utfordringene med snø og is og annen krevende underlag, så kan dette være den perfekte løsningen for deg. Sammenlignet med et normalt ABS-basert antispinnsystem som bremser eller begrenser motorkraften som blir overført til hjulet, vil Quaife Grip Control overføre kraft uten å bremse hjul eller begrense motorkraften. Selv om systemet jobber sammen med antispinn, så slår det inn vesentlig senere. Resultatet er at du langt enklere kommer deg opp den glatte bakken eller kan forsere den ubrøytede veien full av snø. Forskjellen må bare oppleves. Sammenlignet med firehjulstrekk så er både drivstofforbruk og utslipp mye lavere. Differensialbremsen overfører alltid kreftene til det hjulet som har best grep. Resultatet er at du slipper hjulspinn og veigrepet øker. Med Quaife Grip Control så får du en helt mekanisk, svært pålitelig, 100% vedlikeholdsfri løsning for bedre fremkommelighet, som heller ikke øker drivstoffforbruket ditt.